I går var vi og tok tog fra Budapest til Hockenheim fra klokka 9.40 til sånn 10.00 på kvelden. Første toget var 40 minutter forsinket, så tok det inn tiden sin til 30 minutter forsinket. Men det gjorde fortsatt at vi bare hadde sånn mellom 5 og 10 minutter transfer time mellom tog 1 og tog 2 i misjon. Vi hadde også bare sånn 4 minutter transfer time mellom tog 2 og tog 3. Jeg tenkte å dra til KA og plukke opp bil og utstyr, da. Takk. Ja. Ja, greit. Ikke sånn. Start på en guten morgen. Det er faktisk det største tabben vi gjør. Det er å legge seg ved siden av tyskere. Det er vanskelig å unngå, da. Ja, jeg har prøvd det. Ja, og så er det du drar gøy til meg. Ja, til hva? Og så til Pitt. Og så til Pitt? Ja. Jeg er glad i sånt. Ja. Jeg er på vei tilbake, jeg kan kjøre på Pitt. Badekar på plass. Ja, men er det for å teste? Nei, det er for å bygge. Nei? Det er for å bygge. Så... Hva må bygges? Jo, men er det et power stage liksom? Ja, altså trolig så kan jeg bygge en trehjulstrekker nå. Så det er litt sånn, nei, det kan like godt bare vente til vi har fire på. Jeg prøvde å få det verktøyskapet opp på 8-utrollen, altså. Yeah.